bra. Det ble tap, men vi spilte en relativt bra kamp til tider der. Ja, til tider så spiller vi ganske bra, men det fortjent at Lillestrøm vinner hvis du ser på sjansestatistikken. Men det jævlig surt at vi ikke tar det og klarer å holde det. Vi får jo 1-1 der. Hva snakket vi om i pausen da? At vi måtte springe mer. Kjempehard. Ja. Og slipper inn 2 mål der. Det var kanskje ikke så mye du kunne gjøre med dem, men hvordan opplevde du dem? Nei, det er bra mål, og det er litt kjipt for at jeg er på det første målet. Jeg hadde sett et bra YouTube-klipp før kampen. Så jeg var så optimist akkurat der jeg stod, og bare ja, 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 og så bare nei, så gikk det mål. Men, faen. Det er kjedelig å sjekke inn mål, og det er kjedelig å tape kamper. Uansett hvor fortjent det var, det er ikke fortjent, så det er jævlig kjedelig. Men, vi ga Lillestrøm utrolig god fight i dag, så de fortjente seieren. Men du hadde noen gode redninger her også. Hvordan opplevde du kampbildet? Den trøkket på og hadde en del gode sjanser. Ja, det er lett når den skyter midt på, vet du. Ja. Det er ikke så vanskelig. Og ny tilskuerrekord. 1582 tilskuere her i dag. Hvordan var det å stille foran en så fullpakka hall? Nei, ja, det er utrolig flott arrangement og Lillestrøm, og det kommer så mange fra Kanarifansen. Ja, det er dødsartig å spille. Jeg synes det er litt kjipt at klanen ikke kommer, når de hadde sagt at de skulle komme. Det hadde vært mye morsommere hvis vi hadde fått litt oppbacking av dem også, for det blir veldig mye Vålerenga-hat. Skulle det vært litt motsatt deg? Ja, selvfølgelig. Jeg skulle jo ønske det. Men denne gullkampen, du er egentlig Stabæk-spiller. Ja. Stabæk vant også i dag. 2 poeng skille. Hva tenker du om den gullkampen der? Nei, jeg håper jo Stabæk vinner. Det er det som er så kjipt i dag når det blir 2-1. Fordi det hadde hjulpet Stabæk så sykt mye hvis det hadde blitt 2-2 eller 1-1. Så det er jævla bittert at vi ikke klarer å utnytte det bedre på slutten her når vi først har sjansen og spredt inn i 16-meter. Inn 5-meter. Og resten av sesongen for dere spiller 2 kamper igjen, Ørn hjemme og Klepp borte. Ja, vi satser på full pott. Ja.